Hallo! Sammenligne to kolonner med tall, det er en ting som jeg får spørsmål om innimellom. Jeg tenkte jeg skulle se på et par måter vi kan gjøre det på. Skal vi se, hvis vi har de gamle tallene våre her, og så har vi de nye tallene våre her. Nye. Og så kan jeg bruke... Bare for å få noen tall her. Da tar vi tilfeldig mellom 10.000 og 10.050. Da skal jeg få litt tall fra 10.000 oppover. Så tar vi, vi tar noen tall her. Sånn. Og... Så kan jeg i første omgang, hvis jeg høyreklikker her, og så kopierer jeg disse. Og ja, jeg bare limer min her. Ja. Så etter at jeg har limt min, så ser du disse tilfeldig da, hvis jeg trykker på F9, så vil jeg få nye tall hele tiden. Så for at de tallene her ikke skal forandre seg hele tiden, så kopierer jeg dem inn, og så limer jeg inn verdiene. Så ser du her at det ikke er formler lenger, men at det er vanlige tall. Og på baksiden her da, så vil det være sånn at trykker jeg F9, så forandrer de seg hver gang. Og så var dette her gamle tall. Og så skal vi sjekke om de nye finnes. Og jeg kan bruke forskjellige funksjoner her. Hvis jeg først bruker finn rad, så kan jeg si at søkeverdien, det er den verdien her. Og det jeg vil lete i, det er den raden her. Og så vil jeg returnere den første kolonna jeg finner, det er jo bare en. Og så hiver jeg på usann her, og det betyr at jeg skal ha et nøyaktig treff. Og så kan jeg dobbeltklikke her. Dette er jo en enkel variant. For hver gang jeg gjør noe her nå, så vil jo resultatet endre seg. Men det er jo kurant for oss. Og så er det jo ikke noe fint å gå og vise dette her til sjefen da, når det ser sånn ut. Så jeg kan si at hvis dette her går gærent, så skal jeg bare sette inn en bindestrek. Så kopierer jeg den nedover. Og da kan du jo med en gang se hvilke den har funnet, og hvilke den ikke har funnet. Og ser det ikke så hakkende gærent ut. Så kan det være en fordel da, at det ikke står nummeret her, men at det kanskje står en stjerne eller et kryss. Så vi kan ta en annen funksjon. Og kanskje vi kan sette den her. Nå er jeg lurer, vet du. Og da kan vi bruke sammenligne. Og hva er det jeg vil sammenligne for noe? Jo, det er den søkeverdien her. Og søkematrisen, den er fortsatt her. Og så sier jeg at her må vi sette 0, ikke usann, fordi her skal vi ha nøyaktig treff. En litt annen måte å gjøre det på. Her returneres det litt annerledes. Her ser du at... Her får du noen andre tall, altså linjenummeret da, hvor linjenummeret på ark 2, hvor denne veien, verdien er funnet. Og så kan vi jo si at hvis vi får en verdi her, så kommer jeg borti.
hvis det her gir en eller annen verdi, så skal jeg sette inn en stjerne. Og hvis den ikke finner noen verdi, så setter jeg inn ingenting. Den siste verdien, den vil aldri bli brukt, fordi enten så setter den inn stjerna, eller så vil den feile. Da har vi viss å sammenligne, og hvis jeg vil ha opp det, bort den der, så kan jeg bruke viss feil igjen. Og så sier jeg også som på den andre formelen at jeg vil ha en bindestrek. Så nå har jeg funnet de som er der, og så har jeg satt et minustegn på de som ikke er der. Det er jo måten vi kan gjøre det på med formler, i hvert fall to. Og så kan jeg gjøre noe annet. Jeg kan, jeg er litt dett i desa i dag, men jeg får leve med. Så kan jeg også bruke betinget formatering. Og det jeg kan gjøre da, er at jeg markerer den A-kolonna. Og så går jeg til betinget formatering, og så sier jeg at jeg vil lage en ny regel. Og så skal jeg bruke en formel for å bestemme hvilke celler som skal formateres. Og så sier jeg her at formelen, det skal være sammenligne A1 med ark 2 A-kolonna. Og så var det det med null, at vi skal ha nøyaktig treff. Så skal vi formatere dette her. Og da vil jeg fylle den formelen med grønt, hvis den her er sann. Så nå ser du at den funker for hele raden, og gir det samme resultatet som fin rad. Og selvfølgelig da som sammenligne, der har vi brukt samme formel. Og da må jeg si noe mer om dette her, kanskje. Det er jo litt annerledes her, fordi vi får jo ikke noe feilmelding. Det betinget formatering gjør da, det er altså at hvis formelen som står her ikke feiler, altså hvis den er sann på et eller annet vis, så slår den inn. Og hvis den feiler, så slår den ikke inn. Ja, det var vel det. Dette kan jo være nyttig, enten du holder på med regnskap eller fakturering, eller Gud hjelper meg, medlemsregister. Nye og gamle medlemmer. Hvem har betalt, hvem som ikke har betalt. Skal ikke holde på med på hele dagen med det. Bare ønsker deg en fortsatt fin dag. For du har det bra. Knirk.